Da er vi på. Ja. Da tror vi vi går du videre fremover. Så går vi til forelesning 13. Da er det en oppsummering i forhold til det nye notatet som er lagt ut, som da er Rogfast, og det er da å følge den figuren med endring av generaliserte kostnader og vekst. Så da er det spart reisetid på fergen, 27 minutter ventetid på i snitt 8. En gjennomsnittlig tidsverdi er ansatt til rundt 200 for lette kjøretøy og rundt 600 for tunge, og da er nytte per kjøretøy. Tidsverdi er anslått til 307 kroner. Ja. Det er da hensyn tatt at hver bil, lettbil, har 1,8 passasjerer. Og DT i 2011 er 3583, og forventes å vokse til 4500, som jeg sa, i 2022. Da forventer en ferdigstillelse, 2% vekst per år. Og da fremskriver en nytten som beregnes i basisåret 2011 frem til 2022. Og da finner en forventet nytte på åpningstidspunktet til ca. 401. Etter den metoden som jeg skisserte i forrige time. Så går en inn på betaling, som er den andre delen av nytten. Og da er fergeprisen estimert til 197 kroner i snitt. Det er tunge og lette kjøretøy vekta med gjennomsnittlig rabatt. Så da er det gjennomsnittlig fergepris. Og besparelsen uten bompenger er da for trafikanten i kroner og øre 197 ganger trafikken på åpningstidspunktet 4500. Da finner vi 295 millioner. Og samlet nytte er da nytten ved å reise uten bompenger 295, spart reisetid nytte 401, samlet nytte estimert til 694, og så fremskriven til 2022 med 2% trafikkvekst, og finner da røft regnet i det notatet dere leser 854 millioner kroner per år i 2022. Det er nyttesiden. Neste. Så går du ned helt nederst. Så går du en ordning ned. Den formen er da formen for generaliserte kostnader. Det er de fire elementene vi har vært fortrolige med forrige forelesningstime. P er da literprisen på drivstoff gange drivstoffforbruket per kilometer, pluss K, som er andre kilometeravhengige kostnader, gange avstanden A. Så det første leddet er da kjørekostnadene. Leddet B er pengeutlegget. Ja. Det var da fergeprisen. VT, det er da tidsverdien gange reisetiden. Og U var den vi omtalte som ulempeskostnaden på ferger ved planleggingstid, som er 20 kroner per person på lettbil, 60 på tunge kjøretøy. Ja. Og det betyr at samlet tidsverdi var estimert ved åpningstidspunktet til
cirka godt og vel 300 kroner. Og ulempeskostnaden som allerede ligger inne er størrelsesorden godt og vel 10%. Så ulempen ved å reise ferga på dette med at du ikke kan planlegge fritt reiseavgang utgjør da godt og vel 10% av samlet trafikantnytte. Den skal være med. Så da følger vi den formen på generaliserte kostnader. Og det neste siden, det er bare å gjøre beregningene. Da bare i den første formelen, så regner en første leddet, som er kjørekostnadene. Du kan zoome inn de formlene, så går litt lenger opp. Ja, sant? For lettbil, Stavanger-Haugesund, før åpningen så er kjørekostnadene 175, utlegg 128, tidskostnadene 164 ganger 1,22 delt på 60, pluss ulempeskostnadene 20, og da finner du at den er 6,57 på lettbilen. Og det er før. Og under så står da generaliserte kostnader etter. Så dette er da det dere så i figuren. 657 var det vi tidligere kalte for, ikke sant? G0. Generaliserte kostnader lettbil før. 657. Og generaliserte kostnader etter på grunn av spart reisetid og ulempeskostnader. Og ingen bompengebetaling nede i 414. Ja. Og så gjør du det samme fra Stavanger og Bergen. Så tar du snitt mellom disse to. Den ene vekter 15 og den andre 85. Da har du lettbil før etter. Så gjør du det samme med tunge. Stavanger og Haugesund. De samme fire komponentene. Kjørekostnadene er da 4,98. Tidskostnadene 3,86. Nei. Ja. Hæ? 3,86. Ja. 3,86, det er da fergebillett. Og 3,95 er gjennomsnittlig tidskostnader, 5,95. Og så finner du generaliserte kostnader Stavanger og Haugesund på tunge før og etter. Og så finner du det samme på tunge Stavanger og Bergen før og etter. Og så beregner du snitt på de lette og de tunge. Sånn at først så snitter du mellom Haugesund og Bergen. Så snitter du mellom tunge og lette. Så går du til neste. Og så har du også med den øverste, som er også for å sørge for å få med passasjerene. Og den øverste er passasjerene til Stavanger Haugesund, og den nederste er Stavanger Bergen. Så vekter du opp de, så legger du inn snittet. Og så er regnestykket da, som er det som står i parentesen, så står da nytten vekta mellom de ulike kjøretøygruppene, gange kjøretøy ÅDT 4500, gange 365 dager, så finner en størrelseorden ca. snaut 800 millioner per år på åpningen. Ja. Så det var den prosessen som her bare er fra dokumentet dere titter på, er fortrolig med, sånn at dere vet hvordan en regner på dette. Ja.
i forhold til, figuren i læreboka. For denne regningen her følger figuren i læreboka. Så blar vi ned. Går vi videre. Så kommer nygenerert trafikk. Reduserte generaliserte kostnader er anslått til 38 og 17 mellom Stavanger og Bergen. Vi bruker elasticitet i generaliserte kostnader på minus 1. Så vokser trafikken 4500-5289. Og så får du da veksten fra x0 til x1 ved reduksjonen i generaliserte kostnader, elasticiteten. Og da får vi det nye punktet i figuren vår, etter at vi også har regnet med elasticiteten på nygenerert trafikk i 2022. Ok? Det står i teksten. Neste. Så bare splitte en de ulike gevinstene, som er tidsgevinstene, og som er andre sparte kostnader på alle typer kjøretøy. Sant? For vi har bare regnet snitt. Den står i notatet. Det er ikke noe dere skal huske, dere skal bare vite strukturen. Så er det neste. Da går du og fokuserer den øverste. Det er da en gjennomgang av kostnadene. Stopp der, ja. Da er det sånn at investeringene er her beregnet til å være 11,5 milliarder. Det er den øverste feite. Så er det lagt inn vedlikeholds- og rehabiliteringskostnader, som i nåverdi er regnet til 2 milliarder. Da er det også regnet nåverdi. Slår du sammen 11,5 og 2, så ganger du det med skattekostnaden, 1,2, så får du 16,3 milliarder, og der ganger du med 1,2, fordi at i dette regnestykket her så er det ingen bompenger i første alternativ. Og da er den kostnaden på 13 milliarder, det er da utleggende for staten for å ha den samlede skattebelastningen inklusive, så må du gange det utlegget med 1,2. Så det tallet du da forholder deg til i det samfunnsøkonomiske regnestykket, det er da en samfunnsøkonomisk kostnad på 16,3 milliarder, er det du starter med. Så er det aktørdimensjonen, så dere husker fra den figuren. Nå har vi sett på trafikantnytten. Så ser vi på miljø, ulykker og inntektsvirkninger, og de er så små at i teksten så sier den at de er neglisjible. Så går vi videre ned. Neste slag, eller? Ja, vi kan ta neste slag. Den der formelen der, ser dere den? Det er da det regnestykket jeg lærte dere. Den nederste linja, da står det hvis G og J er null, ingen trafikkvekst, ingen korreksjon av betalingsvilligheten for tid, G og J er null, da står det 1,04 under, da står det at diskonteringsfaktoren er 19,58, som er avrundet til 20. Og så viste jeg dere når J er lik 0 og G er trafikkvekst på ca. 1%, da blir den multiplikatoren
og er avrundet til 24. Og hvis begge to, både G og J, er positive, og J er 1,6, så er multiplikatoren 31,75 avrundet 32. Så da er det, hvis både G og J er positive, så skal du gange de årlige nyttegevinstene med 31,75. Hvis du ikke hadde noen trafikkvekst og ingen vekst i betalingsvillighet for tid, så skal du gange med 20, eller 1958. Og da ser dere at det er med en faktor på 12 høyere hvis du legger inn trafikkvekst og vekst i betalingsvillighet. Det betyr fryktelig mye fra regnestykket. Derved så vet alle transportøkonomer at for å vite forutsetningene bak nytte-kostnadsanalysen, så må du alltid spørre hva ligger inne av trafikkvekst, G, hva ligger inne av vekst i betalingsvillighet, J, og hvilken diskonteringsfaktor inne. Lav diskonteringsfaktor, får du høy nytte. Høy trafikkvekst, da får du høy nytte. Høy økning i betalingsvilligheten for tid, da får du høy neddiskontert nytte. Så regnestykket er følsomt for forutsetningen. Da går vi videre. Tabellen. Lenger ned. Nå går du til neste. Så gjør en regnestykker med ulike nivåer på bompengesats. Lengst til venstre så er da bompengesatsen 0. Da er trafikantnytten høyest. Og da er også netto-nytten høyest. Så setter du alternativt og gjør du samme regnestykke. Bare setter bompengesatsen til 200. Da øker bompengeinntektene. Da går trafikantnytten ned. Da går bruttonytten litt ned. Infrastrukturkostnaden er den samme. Og netto-nytten er blitt litt lavere. Og så øker du bompengesatsen til 250, henholdsvis 300. Så regner du på alternativene på nytt. Da øker bompengeinntektene. Så går trafikantnytten ned. Ja. Og så vil du se at i dette tilfellet her, så er det sånn at med en skattekostnad på 1,2, med trafikantenes elastisitetseffekt på minus 1, så er det mest nyttige av alle alternativene er å finansiere prosjektet med null bompenger. For da ser dere at netto-nytten er 9441 med null, og det ytterste med 300 kroner per passering, så er netto-nytten 7,970. Det betyr da at tapet ved å introdusere bompenger er her større for trafikantene enn nytteverdien med å lette statens finansieringskostnader. Så i dette tilfellet her så ville rådet vært, som også står, ikke sant? Skal du velge det samfunnsøkonomiske beste, så skulle det vært realisert uten bompenger. Sagt litt mer populært, når du først bygger en dyr tunnel, og den ligger der, skal du ta ut nyttegevinsten fullt og helt, så henter du den fordi marginalkostnaden er små, uansett hvor mange som kjører, ja, så koster ikke staten noe mer, for slitasjen er helt ubetydelig,
Vedlikeholdskostnaden skyldes noe helt annet enn en ekstra bil. Og da er dette som tabell med den konklusjonen, når det første er bygd, så la byggverket komme trafikantene til nytte, slik at de bruker det uten å redusere reisemotstanden med høye bomsatser. Det kan variere litt fra prosjekt til prosjekt. Men i dette tilfellet så får du den litt klassiske konklusjonen fra en del av de nye beregningene, at bygger du først, og det koster 12 milliarder i investeringene, og det ligger der, så lar brukerne få tilgang til det, til lave kostnader i bruk. Gjort er gjort, og spist er spist. Er det samfunnsøkonomisk lønnsomt, så henter ut den største gevinsten, og det er ikke alltid med høye momsatser. Fikk dere den? Neste. Og så, i det notatet dere leser, så er det også noen analyser som tar for seg hvor lett det er å finansiere dette prosjektet ved bompenger. Og hovedkonklusjonen der, det er at det er selvfølgelig veldig sensitivt til årlig trafikkvekst. Er trafikkveksten høy, så blir det fort så mye trafikk at du betaler ned mye fortere. Så jo høyere trafikkvekst og jo høyere bomsats, jo fortere kvitter du deg med gjelda. Og en regner også alltid på den typen finansieringsanalyser når en gjør denne typen beregninger. Så nyttekostnadsanalysen, ja. Så er det i teksten også vurdert følsomhet. Så regner en bare gjennom nyttekostnadsanalysen med alternative trafikkvekstbaner, alternative forutsetninger på nyttegevinst, og så ser en hvor sårbar konklusjonen er for følsomhetsanalyser. Konklusjonen her, det er at dette er et samfunnsøkonomisk rimelig robust prosjekt til å være lønnsomt med de tallene som foreligger. Og konklusjonen er også at fordi det er blitt så dyrt, 12 milliarder, så er det blitt mye vanskeligere å finansiere det med bompenger. Så en konklusjon er at det vil kreve mer statlig bidrag, dersom ikke bompengene skal være mer enn 1,4 ganger fergetakst. Så det normale på bompenger er 1,4 ganger fergetakst i 15 år. Det er det som er beregnet på her. Og ser dere da på tabellen, så begynner du med 200 kroner. Selv etter 15 år, med 4% vekst, så gjenstår det 6,4 milliarder. Begynner du med 250, selv med 4% vekst, så gjenstår det 3,34 milliarder. Begynner du med 300 kroner, med 4% vekst, så gjenstår det 0,29 milliarder. Og gjelda er første vekke, dersom du er med 350 kroner, og du har rundt 2% vekst, så kvitter du deg også med gjelda innenfor en rimelig tidshorisont, 15 år. Mens selv 350 og en vekst på 1,17% gir gjenstående gjeld 15 år etterpå på 0,86. Så her er det også sånn at det er lett å regne seg frem
til en måte å kvitte seg med gjelda på. Da går du bare inn, og så ser du litt optimistisk på fremtiden, og sier at vi tror trafikken øker med 4%, og da hjelper det mye på nedbetaling. Det er også omtalt i dette notatet på 13-14-siden. Da er vi gjennom det. Dere knytter det til den figuren, og fordi at teksten i læreboka har gamle eksempler, så skal dere være kjent med dette oppdaterte eksempelet fra 2013, som knytter det opp til den nøkkelfiguren med konsument-trafikantnytte som jeg viste i forrige time. Er vi med? Neste. Så bare en kort en på den høyhastighetsutredningen som kom, og her vil det også være mye nye regnestykker som kommer til å komme. Det som skjedde med høyhastighetsutredningen, det var at regjeringen satte ned et utvalg, og det var leder fra Jernbaneverket, så var det med noen av mine professorkollegaer. Jeg var med i ekspertutvalget på Gardermobanen, men jeg fikk ikke være med på høyhastighetsutvalget, så jeg fikk ikke være med. Og de gikk da igjennom den norske regnepraksisen, nyttekost, fikk gjort omstendelige trafikkanalyser, ordentlige anslag over investeringer fra Oslo til Trondheim, Oslo-Bergen, Oslo-Stavanger, Oslo-Göteborg, Oslo-Stockholm. Og hvis vi bare tar de norske, trekker ut Göteborg og Stockholm, så var samlet investeringer på å bygge høyhastighetsbanene i Norge anslått til rundt 1000 milliarder kroner i byggekostnad. Og det er fordi at det må ganske mye tunneler, fordi at den tåler ikke mye stigning. Og derved så blir det mye tunneler og et fryktelig, fryktelig dyrt anleggsarbeid. Så dette er i investeringer nesten et statsbudsjett. Så ble det gjennomført trafikkanalyser. Og det betyr at da lager du generaliserte kostnader med å reise med fly, med å reise med bil, med å reise med høyhastighetstog. Og så legger du inn alle de elastisitetene. Så gjør du beregning på hva er forventet trafikk med et fremtidig høyhastighetstog i forhold til fly, i forhold til bil. Og derved så anslår du trafikken i fremtiden. Og et viktig moment, du også får inn hvilken pris høyhastighetstoget tåler før brukerne vender tilbake til fly. Så da er det en trade-off. Jo høyere pris du tar på toget, jo flere trafikanter velger å fly. Der gjøres det da en analyse, og med basis i forventet trafikkutvikling, så beregner en samlet nytte, målt da i generaliserte kostnader, for å få ned reisekostnaden, reisemotstandene, så alle som velger tog får en nytteverdi sammenlignet med fly. Og samlet nytte blir da beregnet her til å være under samlet kostnader, og uansett følsomhetsanalyser, så slår dette utvalget fast at samfunnsøkonomisk er dette et svært ulønnsomt prosjekt. Så det koster, det er mye dyrere enn nyttegevinstene, målt i forhold til den oppskriften vi nå er kjent med.
så slår han fast en ting til, og det er at den forventer trafikken, men de forventer prisene du kan ta, vil gi inntekter som er nok til å dekke driften. Som betyr at i denne utredningen så må skattebetalerne betale hele investeringskostnaden. 1000 milliarder. Så det koster da over statsbudsjettet 1000 milliarder. Og det brukerne greier, det er akkurat nok trafikk med de optimale prisene til å dekke opp drift. Det var nøyaktig det som ble sluttresultatet for Gardermoen. Da var det sånn at i 1999, etter åpning, så hadde investeringene vært 10 milliarder, så avskrev vi 9, nesten alt. Og da klarte vi å drive i balanse. Så Gardermobanen, det var et prosjekt som ikke var privatøkonomisk lønnsomt, langt derifra. For vi dekket nesten hele investeringsbeløpet over statsbudsjettet. Og klarte bare, vi klarer per i dag bare å forrente driften, ingen investeringer. Så det gikk over statsbudsjettet. Det er det samme høyhetsutredningen forventer på alle de andre relasjonene, at dette må ta over statsbudsjettet. Og så, etter at denne utredningen med det siste kulepunktet kom, så regner de og CO2-effekten. For da beregner de indirekte utslipp av det der å bore sement og betong, og indirekte så ble da CO2-utslippene med den investeringen på 1000 milliarder kroner, når du også tar med drift, så var da CO2-utslippene høyere på høyhastighetstog 60 år etter åpning. Så selv når du fikk høyhastighetstog, som gir lavere CO2-utslipp enn fly under drift, så var CO2-utslippene på bygget så høye at CO2-regnskapet ga ikke positiv klimabalanse før 60 år frem i tid. Ja. Så da konkluderte også høyhastighetsutredningen med at dette var ikke noe godt klimatiltak. Og når da konklusjonen var at dette var ikke noe samfunnsøkonomisk lønnsomt prosjekt, det var ikke i stand til å finansiere seg selv, måtte dekkes nesten i sin helhet over statsbudsjettet, og det var ikke noe godt klimaprosjekt, så ble inntil videre i arbeidet med NTP høyhastighetsbaner mellom byene i Norge lagt på is. Der ligger det ennå, og så dukker det opp av og til et prosjekt, og det som dukker opp er det som nok kommer til å være nærmest lønnsomhet, og det er hvis vi nå realiserer Intercity-tog, det er da beregnet i samme regnemodell, at det er samfunnsøkonomisk akkurat rimelig balanse på å bygge da Intercity-banen, og da er det med hastigheter opp til maks 250. Og da finner en lønnsomhet med å lage det mellom til Hamar, til Fredrikstad og til Sandefjord, Tønsberg-Sandefjord. Og hvis du først har lagt toget til Fredrikstad, så er du på vei mot Göteborg. Og hvis svenskene finner ut at de vil investere i høyhastighetsbane fra Göteborg til grensen, fordi at det er så mange som pendler til Norge, da kan de få ungdommen sin til å bo i Göteborg og pendle til Fredrikstad eller Oslo.
Så hvis de velger å investere, og vi allerede i rundt 2025, kanskje nærmere 2030, har fått tog til Fredrikstad-Halden, og svenskene bestemmer seg for Göteborg, så er det de som ligger nærmest til å bli en realitet, mens den andre høyhastighetstenkningen, Oslo-Trondheim, Oslo-Bergen, Oslo-Stavanger, den ligger nok fryktelig langt ut i tid. Det må en sånn liten teknologisk gjennombrudd til for at dette skal bli et godt prosjekt i Norge. For simpelthen fordi at det er fryktelig dyrt å bygge høyhastighetstog i Norge. Det var den siste folden min. Da hadde jeg tenkt å gå over på og gjøre en liten beregning på nyttekost i en eksamensoppgave, eksempel kollektivtransport. Og den oppgaven er nå lagt inn på fronten. Det ligger under oppgaver. 2010, eller? Ja. Så den skal jeg gjennomgå neste gang. Så ligger eksamensoppgaven for 2009 ute med forslag, med løsningsforslag. Så vil dere begynne å trene på eksamensoppgaver, så finner dere 29 lagt ut. Denne gjennomgår jeg neste gang, for at dere skal være fortrolige med nyttekost i forhold til kollektivtransport. Ja. Så ligger 29 ute. Og så, før jeg gikk bort hit, så fikk jeg de til å legge ut eksamensoppgaven for 2011. Med og oppgaveløsning. Så da har dere før eksamen sjans til å gå inn og trene på å løse 2009 og 2011. Og da ligger det ute to A-oppgaver som dere da kan forholde dere til når dere trener. Så alt det dere nå skal ha i pensum, det ligger ute. Dere får ikke noe nytt neste uke. Så neste uke, da tar jeg den oppgaven, og så går vi gjennom hovedstolpene i pensum. Da er det 3 minutter igjen. Men de skal dere få.